Hører med, Roger. Hallo! Ja, nå er det danser og møtt for kvelden. Neida, jeg kan opp. Jeg fikk inspirasjon til å stille opp på Idol til neste år. Ja, vi blir på dans og tar det. Ja, greit. Ja. Jo da, jeg trives på Melbo. Jeg liker de innfødte på Melbo. Du vet noen Knut Støkkert og det er Jon Bård og de der. Jeg liker de veldig godt. De holder oppe Melbo sin triologi med kryssor og sykler rundt i gaten på Melbo. Ræva for å gå så vi ikke før jeg sprykna. Corporation. Her går i helvete. Oi, oi, oi. Jeg skal se i morgen. Hva skal du være? Har du grunnt? Er du lyskig om det kjører? Nei, må du ta et intervju her. Ja, nå er vi direkte. Från Maxim. Alexis, kom med tunga. Ja, vad fint! Det gick igår, men det är full.